Hva er det for noe? Vi skal besøke forsikringsselskapet Høye Nord. Men synes du sa det var et lite kupp, jeg? Høye Nord, det er jeg jo stort nok. Akkurat. Høye Nord er nemlig Norges største forsikringsselskap. Og der er det streng bevåkning både ved hovedinngangen og ved vareinnkjørselen på baksida. Selskapet har alle mulige tekniske og elektroniske installasjoner, både når det gjelder alarmer og overvåkning av strategiske punkter. Høye Nord ledes av direktør Bang Johansen. Han er ofte å se i ukebladenes sladrespalter, fordi han har vært gift med en rekke fotomodeller og i det hele tatt regnes for å være litt av en tøffing. Han administrerer alle de milliardene folk betaler i forsikringspremier. Jeg vet ikke selge med en direktør i inkassobyrået og paragrafia. Han hadde tidligere vært hos Høye Nord og kjente etter alt som Bang Johansen foretok seg. Han bringer nemlig av og til selskapet ut i store og risikable spekulasjoner som ofte ligger helt på kanten av det lovlige. Derfor så har Polti lenge holdt øye med Bang Johansen og Høye Nord. Polti? Ja. Og høfta. Ja, jeg forstår. Naturligvis.